Vent, vent, se. Det er dokumentet at vi ikke tar ikke her. Så men så kom det til Dormoprop flyktøkbønne. En flygende helikopterberg av for meg. En protorik, en motorik flygtøkje. Veldig køyke. Nå må jeg skrek egentlig hva det faktisk har skjedd. Så det som er klart i områdene. Det blir da kan jeg ha lukkninger.